Det at barnet ditt blir rammet av en alvorlig, ja livstruende sykdom, er noe av det verste du kan oppleve som foreldre. En slik sykdom er ondartet hjernesvulst hos barn. Vi har sett på hvordan det har gått med 50 barn, ungdommer og voksne som har blitt behandlet for ondartet hjernesvulst i barnealderen ved Oslo universitetssykehus. En del av denne studien har sett på konsekvenser for evnenivå, altså intelligens, det vil si resonering, oppmerksomhet, hukommelse, arbeidstempo. For gruppa som helhet lå det gjennomsnittlige evnenivået innenfor det aldersforventede. Men det var stor variasjon i gruppa. Noen hadde en alvorlig utviklingshemming, noen skårte som forventet for alderen, og noen skårte også noe bedre enn det man forventet for alder. Da vi så nærmere på hvem som hadde bra testresultater og hvem som hadde svake, så vi at det var særlig to faktorer som var avgjørende. For det første, om de var strålebehandlet, hva som da var barnets alder ved strålebehandlingen, og for det andre, om de hadde utviklet tilleggssykdommer. De aller yngste, det vil si de som var under to år da de ble behandlet og som hadde overlevd uten strålebehandling, de klarte seg noe bedre enn de som var mellom to og seks år på behandlingstidspunktet og som hadde fått strålebehandling. Men det at strålebehandling er en tøff behandling for en umoden hjerne, det er imidlertid ikke ny kunnskap. Men det andre hovedfunnet i vår studie er vi de første til å beskrive. Og det var at testresultatene var svakere hos de som hadde utviklet tilleggssykdommer, og særlig hos de som hadde fått hormonforstyrrelser i tillegg til epilepsi og hydrocephalus, det vil si økt trykk i hjernen. Den kunnskapen vi får gjennom en grundig utredning er viktig for å kunne gi god tilrettelegging i skole og arbeidsliv. Og uten den kunnskapen erfarer vi at mange blir overlatt til seg selv med de utfordringene de har. Vi undersøkte barna rundt 19 år etter behandlingsavslutning. Funnet betyr at det er viktig å tilby langtidsoppfølging til de som har blitt behandlet for hjernesvulst i barndommen. Vi skal være særlig oppmerksom på den delen av gruppen som har fått strålebehandling og utviklet tilleggssykdommer.